Hei, jeg heter Børre. Velkommen til Stenshagen Bil. Nå skal vi vise deg hvordan du får nullstilt dekktrykksindikatoren på din bil med navigasjon. Først trykker jeg på menyknappen på iDriven. Den har vi på forsiden her. Da vi I startmenyen. Og så vrir jeg iDrive-hjulet ned til Vehicle Information og trykker på toppen av iDriven. Og så går jeg ned helt nederst I menyen til Vehicle Status. Trykker på toppen av iDriven igjen. Og så går jeg ned til Confirm Tire Pressure. Og trykker på initiering på toppen. Og så går jeg opp til initiering igjen for å bekrefte enda en gang. Og når hjulene på tegningen her blitt grønne igjen, så systemet kalibrert og klart til bruk.